Da skal jeg forklare trykket i en væske. Og hvis vi beveger oss i en væske, la oss tenke oss f.eks. en dykker som tar med seg en fotball fra overflata. Fotballen på overflata er fullt oppblåst, og dykkeren dykker med den. Etter hvert som dykkeren kommer ned i vannet, så vil trykket øke, gradvis øke. Og når den øker, så blir fotballen mindre. Trykket mot fotballen gjør at den begynner å krympe. Så trykket øker med andre ord med dybden i vannet. Og hvor raskt trykket øker med dybden, avhenger av massetettheten til væska. Massetettheten, det er hvor mye en kubikkmeter av væska veier. For eksempel, en kubikkmeter av olje veier mindre enn en kubikkmeter av vann. Så massetettheten til olje er lavere enn massetettheten til vann. Og derfor vil trykket øke raskere i vann enn i olje. Så vi har snakka altså om og tetthet, massetetthet bruker vi bokstaven rå, den greske bokstaven rå for. Det er massetetthet. Så vi har altså et trykk som er avhengig av massetettheten og også av høyden med vann som man har over seg, med andre ord hvor dypt man er. Og hvis vi ser da på formelen, hele formelen, så får vi et trykk P som er rå gange G gange H pluss P0. Så som sagt, rå var væskens massetetthet. S-enhet for det er kilogram per kubikkmeter. G er tyngdeakselerasjon 9,81 meter per sekund i andre. H er høyden med væske, og det er i meter. Og P0 er trykket mot væskens overflate. Et trykk blir da i pascal. Og hva er det hvis jeg tenker på den dykkeren som dykker i sjøen? Vi har det vi kaller for lufttrykket. Lufttrykket, det virker på overflaten til vannet. Så han starter ifra det trykket, og så øker trykket gradvis når han beveger seg i vannet. Så vi må alltid huske på trykket på overflata. Og det vi ser her, det er at trykket er kun avhengig av de variablene, altså massetettheten og høyden med vann og trykket på overflata. Det betyr med andre ord at uansett hvordan beholderen ser ut, så vil trykket være det samme hvis det er like stor høyde med vann. Og det er illustrert i boka side 168. For eksempel hvis vi har en beholder som, det ble ikke helt bra, som ser sånn her ut, og som er vann inni her, så vil vi ha et trykk P her nede. Og så tar jeg en beholder som ser sånn her ut, like mye vann, da vil jeg få samme trykk P. Så krafta vil være annerledes. For husk at vi har et forhold mellom kraft og trykk som er P, trykk, er lik kraft delt på areal. Med andre ord så er F krafta A gange P. Så her nede, vi har samme trykk P i begge tilfeller, men vi har et mye større areal til venstre enn til høyre. Så vi vil få større kraft ifra beholderen til venstre enn beholderen til høyre, men samme trykk. Da skal jeg ta et eksempel som er eksempelet side 169. Og her har vi en tank med bensin, og det er 4,5 meter høyde. Altså høyden med bensin er 4,5 meter. Bensin har en massetetthet på 730 kilo per kubikkmeter, og lufttrykket er 1,01 10 i femte pascal. Så må vi finne trykket på bunnen av tanken. Da kan jeg tegne tanken her.
Det er altså 4,5 meter her. Og vi har et trykk her oppe som er P er lik 1,01 10 i femte pascal. Trykket som vi kan kalle for P0 for å bruke samme bokstaver som i formelen. Formelen vi brukte det var at P er lik rho G H pluss P0. Vi har en rho som er 730 kilogram per kubikkmeter. Så rho er i S-enhet. H, høyden, er i meter, det er S-enhet. Og P0 er i pascal, det er også S-enhet. Så da kan vi bruke de tallene direkte. Vi får altså P er lik 730 ganger 9,81 ganger 4,5 pluss 1,01 10 i femte. Og da får jeg et svar på 1,33 ganger 10 i femte. Pascal. Husk å skrive svarene i standardform. Det er spesielt viktig nå når vi har så stor, altså med trykk så får vi gjerne tall i størrelsesorden 100.000 pascal. Så da er det bedre å skrive de tallene i standardform. Altså ett siffer før komma, gjerne to siffer etter komma og gange potensen av 10 som gjelder. Og det trykket som vi har funnet er egentlig det totale trykket nede på bunnen. Men da må vi huske på at på bunnen av tanken, det er jo luft på utsiden, så den trykket mot bunnen av tanken, P0. Så det er mer interessant vanligvis å snakke om trykkforskjellen, P minus P0. Og den er på 0,32 10 i femte pascal. Og det er i de fleste tilfellene mer relevant, selv om det ikke var det som var spørsmålet.